Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til FIFA 18 og veien til seier. Vi er tilbake igjen, folkens, med litt packs før vi begynner med gameplayet. Og denne uka her, folkens, så kan jeg med hånden på hjertet, eller vent, jeg skal ikke gjøre det helt enda, la oss se. Åh, ja da, Elite 2, vi klarte denne uka her, folkens. Forrige uke så møtte vi på en liten smell når jeg trodde jeg klarte det, og så klarte jeg det egentlig ikke. Fordi jeg ga meg litt veldig tidlig, så endte jeg opp med å bli tatt igjen i løpet av natta. Så den forrige uke var litt kjip, men som dere ser, Elite 2 er våres denne uka her. 25 000 mynter og 2 megapakker, det er veldig fint. Vi er nå oppe på 58 000 coins, som er veldig bra faktisk. Jeg er ute etter å få rundt 80-90, for jeg har lyst til å prøve ut, skal vi se, det var Premier League-laget. Hvis vi ser på Calcio A-laget, så har jeg lyst til å se på en mulighet til å bytte ut El Shaarawy med Mertens. Hvis ikke Inform Mertens er noe god. Nei, det her er Mertens. Åh, nå har jeg glemt navnet på den. Nå må jeg sjekke navnet på den, folkens. Skal vi se. Da blir det en Napoli-spiller. Jeg mener å huske at det var en Napoli-spiller også, folkens. Hvis vi går på Calcio, og så ser vi, tror han var Insigne er det snakk om, vet du. Selvfølgelig, Insigne. Nå ser det ut som han har gått ned i pris, hvis ikke jeg tar helt feil. Skal vi se. Insigne, det er det kortet jeg har snakket om. Ja, det har gått ned til 64 000, så da, ok. Skal vi se. Ja, det er faktisk en stund siden, tror jeg. Ja, jeg vet ikke helt hva, jeg har husket feil eller noe sånt i så fall da. Men i hvert fall, jeg har lyst til å prøve Inform Insigne. Hvis han ikke er noe god, så kommer jeg til å bytte til Inform El Shaarawy. Som rett og slett bare koster 30k eller noe sånt. For El Shaarawy funker. 121 kamper, 117 mål og 101 assist. Ganske syke stats. Eneste jeg ikke liker med en, det er at han har to stjerne weak foot. Noe som faktisk er helt horribelt. Men han funker. Og hvis ikke Insigne funker, så blir det Inform El Shaarawy. Som jeg kommer til da å kjøpe som en neste spiller. Har dere flere tips, sleng dem i kommentarfeltet. Vi går videre til pakkene, det skal egentlig være 5 pakker, der kommer den ute. Vi begynner med ukens lag lånespiller. Skal prøve å gå litt rad gjennom de her pre-order bonuspakkene. Jeg aner faktisk ikke hvor lenge vi skal ha de pre-order pakkene. Jeg aner ikke hvor mange uker den gjelder for. Men nå har vi hatt dem ganske lenge da. Ingen god inform denne uka her heller. Funes Mori, han har faktisk veldig gode stats, mener jeg husker. 81 pace, 83 skudd, 76 passning, 82 dribling og 82 fysikk. Som er veldig decent for å være en spiss faktisk. 4 stjerne weak foot også. Vi sender den til klubben. Og så går vi videre til de premium jumbo gullpakkene. Blir litt mer spennende i dagens pakkeåpning. Fordi vi får litt mer variasjon på pakkene våre. Ikke bare de her premium jumbo pakkene som vi åpner nå. For det var kun sånne pakker vi hadde forrige uke. Rizzo i første pakke. Absolutt ikke en pakke som var verdt det. Forhåpentligvis så kan det gå seg til senere. Vi gjør som vanlig, vi sender bare alt det vi har lyst på opp til klubben eller overgangslista, og så discarder vi rett og slett resten. Der fikk vi faktisk, ja, vi kan ta vare på alt i den pakka her egentlig. Så går vi videre. Det er en pakke mindre denne uka her enn forrige uke, men til gjengjeld så er det noen veldig gode pakker. Det er megapakkene jeg satser alt på i dag. Midtstopper fra Colombia, Valencia, Murillo, ok. Absolutt ikke noen gode pre-order packs. Det så det var en sjelden til. Nei, ok, det var ikke noen, nei det. Greit, da er det bare å ta vare på consumables og slike ting. Da hadde det faktisk gått mye raskere om jeg faktisk valgte det jeg skulle discarde først, og så hadde jeg heller sendt resten til klubben, kom med på. Men vi gjør det på den måten der, og så beveger vi oss videre til megapakkene, folkens. 26 gull, 18 sjeldne og 30 kort. Så det er den største pakken. Nå er jeg spent, folkens. Hvem tar vi først? Vi tar den første først, og så satser vi på. Vi må nesten få boards i begge de to megapakkene her nå. Kom igjen da, gi meg boards. Det er ikke boards i den første. Da må det nesten være den siste. Vi kan ikke gå gjennom alle de rewards her uten å få en eneste board. Det blir Turan, ser det ut som. Så absolutt, 82 rangert. Ikke dårlig kort av den grunn, men fortsatt ikke noe board. Blant annet Lucas her, Mignolet. Jesus der, hadde det bare vært Gabriel Jesus, folkens, og ikke, hva heter han, Juan, ja, stemmer det. Så hadde vi kanskje tjent litt. Vi sender i hvert fall spillerne her til overgangslista. Absolutt, oi, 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 se så mange fysisk formkort, det er jo litt nice da. Vi discarder rett og slett
det her? Det ikke sånn vi gjør det? Jo da, og da tror jeg vi kan sende alle til klubb. Så absolutt, det var jo mye mer effektivt enn sånn vi har gjort det. Siste megapakke, nå EA. Hvis ikke du gir meg boards nå, så vet jeg faktisk ikke hva jeg har spilt 41 kamper eller noe sånt for denne uka her for. Kom igjen, det blir boards. Takk og lov for det. Hva blir det? Please ikke si det er en 83-rita-spiller. Og hvem er det her? Roma, det er Eden Dzeko, 84. Jeg sa hver som ikke gir meg en 83, og han ga meg en 84. Så jeg kan da for så vidt ikke klage på det. Men det er fortsatt langt ifra det beste. Kan det være noe annet spennende i pakka? Oh, Asensio da. Ellers, Vieto, Izquierdo. Kanskje det er noe på Duplicates, hvem vet. Hvis det er noe på Duplicates, så er det antageligvis en ganske god spiller. For jeg har ikke så mange spillere i klubben. Så bare kjøre på inn til overgangslista, så går vi tilbake. Igjen masse fysisk formkort, digger det. Vi discarder det her. Ja, det var bare en, hva heter det igjen? Coach, tror jeg det heter. Det her kan vi rett og slett bare discarde før vi tar vare på resten av korta. Vi fikk en board. Jeg hørte på oss. Ga oss en 84 rangert spiller i stedet for en 83. Så jeg antar at vi ikke kan klage alt for mye. Forhåpentligvis så klarer vi å tjene ca. 10.000 coins på de spillerne her. Litt sånn i tvil på det. Vet ikke helt om... Ok, Lukas da. Han går faktisk for nærmere 6000. Han holder jo nesten på å gi oss tilbake det vi trenger, akkurat bare han der. 1000 coins på Turan hvertfall. Dzeko og Asensio kommer jo til å gå for litt, vet jeg. 5000 på han her også, da er vi oppe i 12000. For vi tar han her, som går for ca. 6000 ser det ut som. 6-7000. Ja, 6, da er vi oppe på... 18.000 allerede, bare på de høyeste rangerte spillerne våre der. Så, ok folkens, jeg var faktisk ikke klar over at de spillerne gikk for såpass mye. Da blir jeg å prøve ut Inform Insigne, som dere forhåpentligvis får da se i neste gameplay-sekvens av denne episoden her. Så får dere skrive hva dere tenker, om jeg skal beholde Insigne, eller om jeg skal kjøpe Inform El Shaarawy. Skriv i kommentarfeltet, folkens, så kjører vi rett og slett på med litt gameplay. Ok, de pakkene der var langt ifra de beste, folkens, men vi er klare for å gjøre det godt igjen med å spille et par kamper. Og forhåpentligvis rykke oss hele veien opp til Elite 2 allerede i dag. Det er bare snakk om at det er tirsdag når jeg spiller inn det her, så det vil si at jeg har spilt 5 kamper fra før. Ja. Den utvalgte motstanderen, tror jeg, de kaller det, det er den du får på mandagen. Som du vinner et spesielt antall poeng av utifra vanskelighetsgraden du velger. Og de 4 kampene som kommer til vanlig etter det. Men det skal sies, folkens, jeg har ikke fokusert noe på å spille Squad Battles denne uka her. Jeg har rett og slett hatt veldig mye annet å gjøre. Dere har sikkert merket at det ikke var stream på fredag heller. På fredag, faktisk på onsdag. Så det har vært mye annet. Men jeg skal prøve å få spilt litt til helgen. Som gjør at jeg i hvert fall får en noenlunde god reward da, ut av uka. Sånn at dere i hvert fall får noen pakker å se på neste episode. Men vi ser litt på laget her nå. Vi velger å gå inn i første kampen med verdensklasse vanskelighetsgrad. Jeg vurderte legendarisk, men jeg tenkte, nei, vi safer det. Vi skal spille med Carlos Ua-laget. Insigne er ny, jeg gleder meg veldig til å spille med han. Åpner godt her med Bonaventura som smeller inn til Insigne og putter det første målet. Så absolutt ikke dårlig start. 8 minutter inn, og han skårer. Så har vi da Mertens med et fantastisk frispark som... rett og slett viser hvor god han er, og jeg er ganske glad for at jeg har byttet ut Belotti med han. Felipe Anderson der kommer og skorer det tredje målet. Men i hvert fall Belotti og Mertens. Det er noen ting som jeg gjerne savner fra Belotti, som den der treffsikkerheten, skuddkraften og styrken. Han hadde liksom litt mer den der kraften da. Mens Mertens er jo uten tvil en litt mer smidig spiller, han er veldig lav. Jeg mister litt av de headerne som kom fra Belotti veldig ofte. Her får vi i hvert fall en ny sjanse. Felipe Anderson som limer den nydelig opp i krysset der fra et finesskudd, kanten av boksen. Det er ganske åpen når du får dem på riktig posisjon også. Ellers så er det Insigne nok en gang som skårer da sitt andre mål, eller jo, jeg tror kanskje det er andre, om ikke tredje, i klubben. Her da, 90. minutt, keeper var med opp på corner. Vi snapper ballen med Felipe Andersen og springer. Han har lite fitness, så vi er bare nødt til å skyte fra en god distanse. Men heldigvis så går den inn og sikrer oss 3-0, som vi da får en god del ekstra poeng for. Vi går allerede nå opp til Elite 3, som betyr at vi har 2 kamper på oss til å gå opp til Elite 2. Og vi trenger ca.
3000 poeng, eller 2700 for å være mer nøyaktig. Og det bør jo være fullt mulig, i hvert fall når vi spiller på verdensklasse. Det skal mye til å få mindre enn 1500 poeng. Hvert fall med et så solid lag som vi har her. Men folkens, hvis dere har forslag til å, hvem jeg kan bytte, ja, i det jeg skal si at hvis jeg har tenkt å bytte ut Moi, så skårer han jo selvfølgelig der da. Men jeg vet ikke helt hva jeg tenker om Moi også, folkens. Det er litt sånn, jeg føler ikke han gjør så mye, egentlig. Gabriel Jesus der med et fantastisk skudd og setter det opp til 2-0. Og så lenge det er 2 eller 3-0, så er det egentlig ganske så sikre at vi får over 1500 poeng. Nå derimot skal vi slippe inn to mål. Det andre målet har ikke noe å si på poengskåren. Ikke mye i hvert fall. Men da er det i hvert fall viktig at vi kommer tilbake og vinner den kampen her da, for å få 1500 pluss i poengskår for å få Elite 2. Det klarer vi der. Rashford dominerer folket. Tar en fake-passning. Det var egentlig ikke meningen engang. Eller kan du kalle det fake-passning? For det er jo egentlig å trykke på runding og X. Men jeg tok en helt vanlig passning, og så går den ikke til en spiller, den går bare så vidt rett frem. Så den går forbi siste forsvarsspiller, og Rashford får pace forbi han, og snapper ballen igjen. Ellers, siste spillet der, veldig fint klikk-klakk-spill. Og ender opp da med å vinne kampen 4-2, 1700 poeng. Da mangler vi bare 1300 poeng, og det er nesten selvsikkert å få, så lenge du vinner på verdensklasse. Så vi går rett og slett inn i siste kampen. Jeg ble stående her litt rann. Jeg var veldig på det å snappe i løpet av mens jeg spilte inn den episoden her. Jeg pratet også med folk under hele veien, tror jeg. Så jeg var veldig ufokusert mens jeg spilte der. Kunne sikkert klamret til meg enda mer poeng hvis jeg hadde bare vært fokusert og sånne ting. Men jeg synes faktisk det gikk ganske så greit uansett. Ja, nå var det voldsomt lenge til vi skulle stå her da og surre. Ja, ja, vi får da bare sitte og vente litt. Men folkens, tips til spillere, sleng de kommentarfeltet, jeg spør alltid om det. Men det er fordi jeg finner som regel ikke spillere som jeg blir sånn kjempefornøyd med. Det er et par. Felipe Anderson er et veldig godt eksempel på det. Rashford og Gabriel Jesus, meget gode eksempler. Yaya Touré, Bakayoko. Ja, Felipe Anderson sa jeg vel. Så det er et par spillere som jeg finner som er dønn solide. Ibra, som dere også ser her, skårer et mål. Det er ikke så ofte han kommer frem og skårer, men han gjør fortsatt en solid jobb på SOM også. Selv om han fortsatt jobber mye tilbake, det skal sies. Vi slipper også inn i den kampen her. 1-1 da, omtrent til første omgang, jeg stemmer. Gabriel Jesus kommer og skårer 2-1 rett etter starten på andre omgang. Før vi igjen jobber oss gjennom med Gabriel Jesus. Jeg føler han har virkelig steppet opp gamet sitt nå i det siste. Jeg følte at Rashford var bedre i starten. Nå har Gabriel Jesus mye bedre stats enn det Rashford har. Vi skal også se litt på statsa til angrepsrekka på Serie A-laget før vi gir oss her. Og som dere ser, vi får 1544 points. Og vi går da altså opp i Elite 2. Og det tror jeg ikke jeg har gjort før på så tidlig som en tirsdag. Så det betyr jo bare en ting, og det er at vi jobber oss oppover i Squad Battles. Målet er jo Elite 1 og Top 100. Det har jeg som mål å klare i løpet av FIFA 18. Men nå går vi i hvert fall tilbake inn på lagene her. Her ser dere Premier League-laget. Ikke så veldig mye spesielt med det. Bare Moi som jeg er usikker på. Calcio A-laget her. Ganske greit fornøyd med det. Vi ser litt på stats her nå. Insigne, 4 kamper spilt, 4 mål og 3 assist. Veldig gode stats. Så enn så lenge så blir det ikke noe El Shaarawy bytte. Mertens, 11 kamper spilt, 17 mål og 17 assist. Det er helt sykt. Og Felipe Anderson da, 126 kamper spilt, 140 kamper og 89 assist. Så det begynner å bli en syk stat-opplegg. Jeg vet ikke hva jeg skulle si engang. Det blir syke stats på Calcio A-rekka, for å si det på den måten. Men hvis dere har formeninger om spillere som dere mener at jeg heller burde bruke, så sleng de i kommentarfeltet, folkens. Jeg leser alltid kommentarene deres og svarer på de så fort jeg får tid. Legg inn en like hvis du har likt videoen. Og hvis du er ny her, så setter jeg så utrolig stor pris på hvis du abonnerer på kanalen. Så prekkes vi, folkens, i neste episode. Ha det bra!